politikken er så kjedelig. Men heldigvis så har vi en som kan underholde og en masse humor. Han er en som alle liker, han er en som alle hater. Han er en som ligner litt på Shrek. Men nå har det gått 9 uker siden forrige gang han klikket, da han kalte Dagbladet uredelig. Kjære vene, hva har skjedd? Hvor er det blitt av Per Sandberg? Hvor er det blitt av Per Sandberg? Pleide å være så aktiv, pleide å være vår klovn, pleide å si fra til alle medier, Støre og AP. Men nå har han holdt seg helt rolig, han virker som at han er syk. Får håpe han kommer seg snart. Ja, vi husker godt den gangen da han klikket på Trond Giske, og før det på Hareide og Lysbakken. Snakket om et kabinett og sa han aldri hadde gjort det. Har en t-skjorte som er veldig tvilsom. Hele Norge vil ha mer. Hvor er det blitt av Per Sandberg? Hvor er det blitt av Per Sandberg? Kler ikke å være rolig, kler å rope litt høyt. Det er jo gøy for oss alle, men noen er full og holder tale. I tillegg er han en sur på, den komboen er jo et gull. Hva blir det neste man tror? Per Sandberg, Per Sandberg, Per Sandberg. Hvor er det blitt av Per Sandberg? Hvor er det blitt av Per Sandberg? Han som har gitt oss så mye, uansett hva du har stemt. Hvor er selveste smarten? Han der er, du vet, han med barten. Kjører ned rundt på en Harley, kjører det hardt, kjører stil. Og han vet jo så godt at vi slipper for mange, alt for mange, så mange andre er inn. Så si stopp nå, si stopp nå, si stopp. Og han vet jo så godt at vi skatter for mye, som eiendomsskatten er mye for mye. Si kutt nå, si kutt nå, si kutt. Hvor er det blitt av Per Sandberg? Hvor er det blitt av Per Sandberg? Har vi ventet for lenge? Det er ingen som gjør det han gjør. Sparker til høyre og venstre, sparket til SV og AP. På tide han kommer tilbake, på tide å klefse mot folk. Kanskje han tar sitt fart.